Starter vi opp igjen. Vi var jo i gang med dette her med de her Zoom-menigheter, Johannes' oppenbaring. Og hvordan de Zoom-menigheter faktisk har et budskap til oss i dag. Det er noe som vi kan lære av de feil som disse menigheter gjorde, også hva vi kan lære av de ting som disse menigheter gjorde godt. Og vi var i gang med å se på de advarsler som går gjennom disse her så forskjellige menigheter. Den første advarsel, det var en advarsel om at de ikke miste sin første kjærlighet. Og det tror jeg er ufattelig viktig for kirken i dag. At ikke komme der hen at vi gjør det vi gjør kun fordi at det er det riktige. Altså sånn, sånn har vi alltid gjort det. At ikke vi gjør det vi gjør fordi at, jamen, det er religiøst pent å gjøre det på den måten. Nei, vi skal gjøre det vi gjør fordi vi elsker Gud. Om du ber kun fordi at du ønsker å dra deg selv i håret og vise andre hvor heldig du er, så kan du like gjerne la være å be. Om du leser i Bibelen kun fordi at andre skal se hvor heldig du er, eller om du gjør det kun ut av plikt, så kan du like gjerne la være å gjøre det. Og det er veldig interessant på en måte hvor viktig dette her med den første kjærligheten er for Gud. Og egentlig så er det rett logisk, fordi man kan si, Gud, han ønsker en relasjon med oss. Han er ute etter fellesskap. Og du kan si, hvis min kone, plutselig, hun skulle virkelig være god mot meg, og hun kommer og gir meg kaffe på sengen, og hun gjør simpelthen varter meg opp helt utrolig. Og så finner jeg plutselig ut at hun egentlig bare gjør det. At hun egentlig ikke har lyst til å gjøre det. Men hun gjør det bare fordi at andre skal se hvor dyktig hun er. Eller fordi hun gjør det av noen andre skjulte motiver. Da sår det litt. Fordi at man ønsker ikke at folk på en måte bare skal varte den opp og være god mot den. Kun fordi at de må være det. Spesielt i et ekteskap så ønsker man jo at den andre personen skal være god mot den, fordi vi elsker hverandre. De gode ting vi gjør, de gode ting vi sier, det skal helst være noe som utspringer av en kjærlighet og ikke av en plikt. Og på samme måte er det med Gud. Han ønsker ikke at de ting vi gjør for ham er noe som skal utspringe av plikt, men noe som utspringer av kjærlighet. Vi går ikke ut og evangeliserer av plikt. Vi går ut og forteller andre mennesker om Jesus ut av kjærlighet til Gud. Jeg leser ikke i Bibelen ut av plikt, men jeg gjør det ut av kjærlighet. Fordi jeg ønsker å ha denne relasjonen med Gud. Jeg ber ikke fordi jeg må, fordi jeg skal gjøre det, men jeg gjør det fordi jeg elsker Gud, og jeg ønsker å ha denne relasjonen med Gud. Og der ser man at det er den første advarsel som kommer. Sørg for at du ikke mister din første kjærlighet. Den andre advarselen som kommer, det er ikke godta Biliams lære. Og så kan man hurtig vente, i all verden, Biliam, hvem var nå det? Hva var det med Biliam egentlig? Det er åpenbaringen 2.14. Biliam, han var en profet. Han var en Guds profet som hadde Guds salvelse over sitt liv. Men han gjorde det at han brukte sin gave til egen vinning. Han brukte den gaven Gud hadde gitt ham til sin egen fordel, til å samle inn til sin egen formue. Og det tror jeg i aller høyeste grad er en advarsel til Guds folk i dag. Vi har mange, måske tjenester, mennesker, som har en sterk salvelse av Gud, og de bruger sin gave for egen vinningsskyld. Det var det ene som William gjorde, som var forkert. Og der ser man at rigtig mange predikanter i dag, som måske har karisma, og som virkelig har en salvelse fra Gud, bruger den til egen vinning. Og plutselig så havner de i Biliams lære, i Biliams feil. Det andre Biliam gjorde, det var at han kunne ikke forbanne Guds folk.
Fordi at det som Gud har velsignet, det kan ingen forbanne. Men han hadde jo lyst på egen vinning, så det han gjør i stedet for at forbanne Guds folk, det er at han lærer Balak, kongen, hvordan han skal få Israel til å falle i synd. Fordi han vet at hvis Israel faller i synd, så behøver ingen å forbanne dem. Så vil Guds dom komme over dem, uden at han behøver å forbanne dem. Så man kan si, Bileam, han lærte Guds folk til fall, eller han førte Guds folk til fall, ved at han åpenbarte for Balak hvordan han skulle få Guds folk til å falle. Og det ser man også i kirken i dag, at det er mange mennesker som snier seg inn, måske med en lære, som egentlig fører til lunkenhet. Man har mange mennesker i dag som forkynner om nåde, på en måte som ikke vekker mer kærlighet til Jesus, men som egentlig fører til en lunken holdning. Nå, ok, så det er ikke så farlig om jeg synder. Nå, ok, så jeg kan godt bare leve i synd, og så heller bare skal jeg be om tilgivelse senere. Så fører man mennesker til fall. Og det er det riktig mange, også forkynner i deg, som forkynner nåde på en måte som gjør, som egentlig leder mennesker til fall. En advarsel fra Johannes' åpenbaring til oss i deg, sier, hold jer fra Bileams lære. Ikke bro din gave til egen vinning, til å skabe din egen store ministry, evangelist so and so, profet, sånn og sånn. Bro den for at odruste de hellige, ikke for egen vinningsskyld. Og ikke undervis, ikke ved din lære forårsag at andre mennesker, andre kristne, faktisk kommer til fall. Den tredje advarsel, det er ikke godta nikolaitenes lære. Og det handler ikke om nikotin, selv om man noen ganger kan tenke hvordan verden sier man nikolaiternes. Det er jo noe svære ord her. Og hvis du leser i mange bibelleksikon, så har man litt svært med å finne ut hvem var egentlig disse her nikolaitene. Hva er det Jesus refererer til her når han sier til menigheten i Efesus, så sier han at men du har det fortrinn at du hader nikolaitenes gjerninger, som jeg også hader. Som andre ord, det var et eller annet med denne nikolaitenes lære, som Jesus faktisk hadet. Tenk, hold opp, kan Jesus hade noen? Ja, tydeligvis. Han hadet nikolaitenes lære, gjerninger. Hvem er disse her nikolaitene? Vel, det vi vet, det er at ordet nikolaitene, det betyr dem som er over legfolket. Nicolaians, altså leians på engelsk, det er jo legfolk. Så nikolaitene, man er litt usikker på hvem de egentlig var, men man vet at ordet, det betyr dem som er over legfolket. Og da kan man hurtig begynne å trekke noen assosiasjoner, fordi at det har vært meget i kirken i dag, hvor man fremhever en gudsmann. Og så skal alle de andre, de skal bare, for å si det litt stygt, benkefull. Man tenker, åh, han er så høyt oppe, og alle vi andre, vi er her nede. Og så får man litt en sånn her gudsmannssyndrom, hvor alle på en måte nesten ikke tør å se en gang på gudsmannen. Og man skal bære gudsmannens bibel, og man skal åpne døren for gudsmannen, og man skal gjøre det ene og det andre. Og det er sunt å ha en respekt for tjenestegaver. Det skal man. Og man skal ha en respekt og ære ens åndelige ledere. Det er bibelsk. Men det kan hurtig komme hen i en osund, kan man si, osund gudsmannsrydom, hvor man plutselig, at de blir helt der oppe, og man nesten ikke hører for hva ånden sier selv lenger. Å nei, jeg må høre hva gudsmannen sier om det.
Vel, hvorfor kan du ikke bare spørre ånden selv? Å, ja, men gudsmannen har sagt at jeg skal gjøre sånn og sånn og sånn. Ja, men hva har ånden sagt til deg? Hva har Gud bedt deg om å gjøre? Du kan høre fra Gud. Ja, Gud har innsatt på apostler, profeter og hørte evangeliets lærer, men han har innsatt dem for å løfte deg opp, sånn at du kan høre fra Gud. Det er Guds hensikt med tjenestegavene. Det er ikke å skape en ny gudsmann. Vi er alle gudsmenn og kvinner. Guds hensikt med tjenestegavene, det var å løfte hele folket opp til et folk av konger og prester for Gud. Ikke godta nikolaitenes lære. Det var en advarsel fra Jesus til kirken i deg. Også i deg. Den andre er ikke godta Jezebel. Tenk, Jezebel, hvem i all verden er Jezebel? Vel, vi får det videre om Jezebel, at hun leder Guds folk til fall. Og igjen, så har man meget lære i deg som faktisk fører mennesker til, det står at hun ledet Guds folk inn i utukt, inn i omoral. Man har mange lærere, mange til og med kristne forkynner i deg som, ja, det er ikke så farlig om du bor med din kjæreste før du er gift. Ja, men det er ikke så farlig med sånn og sånn. Ja, ja, men du må saktens gjøre sånn og sånn. Ja, du skal ikke, ja, dette her med loven og de ti budene. Nei, ja, du skal ikke ta så tungt på det. Bare følg ditt hjerte. Og så leder man Guds folk inn i orenhet. Ikke godta Jezebel. Apostlenes gjerninger 2:20. Apostlenes gjerninger 3:1, så har vi brevet til Sardes. Og deres problem, det var at de hadde ord for å leve, men de var åndelig døde. Og der tror jeg faktisk, det er virkelig mange kirker i dag som har ord for å leve. Det er så flott, og det er så, på en måte, det er så professionelt, og de kører, og de har på en måte riktig, de har måske forkynner som er karismatisk og godt, og det appellerer til folk, og det ser ut som det vekk, det kommer mange nye mennesker til, og det ene og det andre. Det hjelper ikke å ha ord for å leve om du er åndelig død. Det hjelper ikke om det kommer mange mennesker til, hvis du er åndelig død. Det er en advarsel til mange kirker i dag. Det er ikke noe poeng i seg selv å få en stor kirke, hvis du er åndelig død. Det hjelper ikke om andre mennesker sier, å, hvilken fantastisk kirke, de har vokst fra 3 til 3000 på 3 år. Det er flott, det er super. Hvis det er åndelig liv der. Men det betyr ingenting om du er åndelig død. Vekst i seg selv har ikke noe behag i Guds øyne, hvis det ikke det er åndelig vekst. Mange kirker i dag, de vil nesten fjerne ånden fra kirken. I hvert fall de karismatiske gavene, åndens gaver. De nesten gjør det som et poeng å få det ut av gudstjenesten. Jamen, det hjelper ikke noe at du har en smukk gudstjeneste hvis åndens gaver står på utsiden og ikke får lov til å fungere. Det hjelper ikke noe at du har en smukk gudstjeneste og at folk synes det er hyggelig å være i kirke hvis ånden står på utsiden og ikke får lov til å komme inn. En advarsel til kirken i deg. Det hjelper ikke om du har ord for å være levende, om du egentlig er åndelig død. Fordi det er en som klarer å skelne. Måske ikke dem som er i den kirke skelner det. Måske mange kristne ledere ikke klarer å skelne at du egentlig er åndelig død. Men det er en som skelner, som ser din åndelige tilstand. Og for ham så spiller alt det ytre ingenting. Det har ingen betydning om ikke det er åndelig liv til stede. Åpenbaringen 3:15. Der lærer du hvordan du kan få Gud til å spy.
Det lyder ikke særlig lekkert, men det er faktisk noen ting som Gud finner så vemmelig at han faktisk nesten får lyst til å kaste opp. Og meget interessant at det står ikke, ja, men det er fordi, at de lever i utukt. Det er så vemmelig for Gud at han får lyst til å kaste opp. Ja, men det er fordi at de er urettferdige og undertrykker de fattige. Og det er så vemmelig for Gud at han får lyst til å kaste opp. Alle de ting, det er jo forferdelige ting. Men det som faktisk gjør Gud nesten kvalm, det er lunkenhet. Lunkenhet. Og det tror jeg også måske spesielt til oss her i Vesten. Fordi vi har nesten en kultur som fremmer lunkenhet. Iver. Det kan du kan meget hurtig se iver. Men når man har noen som er for ivrige, så blir det nesten litt sånn her ukomfortabelt. Det skaper litt mer sånn forstyrrelse. Vi liker gjerne å ha det stille og rolig. Vi liker gjerne at det skal ikke være for meget følelsesmessig på en måte. Ja, du må gjerne klappe i hendene, du må gjerne smile, du må gjerne vise litt følelse, men ikke for meget følelse. Hva er lunkenhet? Det er ikke for meget, ikke for varmt. Ikke for koldt. Man skal ikke si det bare sure, det vil vi ikke. Nei, men du må gjerne si det og smile litt og være litt hyggelig og sånn her. Og man skal klappe litt til sangene og bevege deg litt. Men ikke for meget følelsesmessig ordbrud. Hvorfor ikke? Egentlig fordi at vi kan godt lide å ha sånn litt midt imellom. Jesus sier at han faktisk lunkenhet gjør ham kvalm. Han ønsker at vi skal være nidkære. Han ønsker faktisk at sitt folk ikke skal være et lunket folk, men at det skal være et nidkært folk som brenner av passion for ham. Han ønsker at hans folk skal være et folk som er ivrige, som har en frimodighet, som har en iver i sin hengivenhet til ham. Det elsker han. Lunkenhet hater han. Det gjør han kvalm. Ikke vær en lunken kristen. Det gjør Gud kvalm når du er en lunken kristen. Det lyder ikke særlig godt, men det er faktisk hva Johannes Åpenbaring sier. Han faktisk får det lyst til å spy det ut av hans munn. Lunkenhet er på ingen måte noe som helst positivt i Guds øyne. Sørg for å være brennende. Brennende i ånden. Sørg for at du har åndelig liv. Uansett hva andre mennesker måtte si og tenke om deg. Den siste advarselen, det er at ikke si du er rik hvis du er åndelig fattig. Det er jo til menigheten i Laodikea. Og det er nok også mange kirker i dag. Å, ja, men vi har styr på økonomien, og vi har det så godt, og vi har flott bygning og lydanlegg, og vi er rige, og vi sender ut penger, og vi gjør det ene, og vi gjør det andre. Det hjelper ikke at du er åndelig rig. Det hjelper ikke at du er rig, fysisk rig, hvis du er åndelig fattig. Igjen så kommer han inn til, det er det åndelige livet det dreier seg om. Ikke om ritualene, ikke om det ytre, ikke om, det er din åndelige tilstand som det hele avhenger av. Og det er det viktigste.